Jeg har lyst til å gi dere et lite tips angående Himmelde X i forhold til søking. For helt øverste høyre så ser dere at vi har et søkefelt. Og der kan vi søke på hva som helst. For eksempel Bayes lov. Bayes. Og når vi gjør det så får vi opp et treff her. Så hvis dere er interessert i Bayes lov eller noe annet, eller hva dere vil søke på, så er søkefeltet en bra opsjon. La oss ta også for eksempel EOQ-formelen. EOQ-formelen, som er Economic Order Quantity-formelen, som dere lærte om ikke bare i matte, men i del andre fag. Søker på det. Så ser vi det at vi får veldig mange søkeresultat. Vi får mange, veldig mange treff. Så vi ser det at om vi søker på EOQ eller andre nøkkelord, så kan vi finne forelesninger i andre fag som også underviser i samme tema. Det gjøres blant annet i log 502, logistikk og styringsmodeller, og det gjøres i supply chain management, og det gjør også i distribusjonsplanlegging. Alle de fagene i hvert fall, og faktisk noen andre teori som ikke kommer på, har EOQ. Og hvis vi skal søke for eksempel på uavhengighet, da får vi treff på det. 405 og 406 er de forelesningene som vi har hatt i vårt fag som har med uavhengighet å gjøre. Så hvis forelesere, inkludert meg selv og andre, er flinke å tagge dette her, så kan vi søke på det. Og hvis vi for eksempel bare går inn og viser litt i statistikk da, trykker på videoknappen, så ser dere at de prøver å skrive hva det dreier seg om her. Så vi kan bare gå gjennom og bla gjennom alle forelesningene. Det ligger kronologisk. Og vi har også en del nøkkelord. Hvis vi går også på Facebook-gruppa vår, så ser dere at de legger ut en del tips og hint i forbindelse med øving 3 som vi skal gjøre senere i dag. Og det nyeste tipset er oppgave 2b som en del hadde litt problemer med, for den er litt vanskelig. Og da får dere et tips om hvordan vi skal forstå den oppgaven og hvordan vi skal angripe den oppgaven. Så bruk gjerne Facebook-gruppa vår, og det er lov å spørre og adressere spørsmål på Facebook-gruppa, eller bare adressere spørsmål til meg direkte, om dere ikke vil gjøre det på den åpne gruppa. Her ser dere et annet tips som gjelder samme øving, men en annen oppgave, og det er den uskyldige komplementsetningen, som er litt mer komplisert når vi har betinget sannsynlighet. En betinget sannsynlighet, det betyr at vi har noe vi vet her. Det er kanskje så smått at dere ikke ser det, men gå inn på Facebook-gruppa. Og da ser vi at den betingelsen, det vi vet, altså det som heter høyre for streken, det endres ikke når vi har komplementsetninga. Det er ikke den som nottes. Det er det som kommer foran streken som nottes i komplementsetninga, dersom vi har en betinget sannsynlig. Og sånne tips legger ut kanskje jevnt og trutt på hjemmesiden vår, så følg med gjerne der. Simultane sannsynligheter, det er tema i dag. Det begynte vi så vidt på forrige gang, og det er samtidige sannsynligheter på side 145 i kompendiet. Dette er ikke helt repetisjon, men nesten. Og grunnen til det er at dette er så analogt med det vi snakket om tidligere om mengder og sannsynlighet. Og det betyr at det bildet her, det illustrerer det at vi har nå to stokastiske variabler, en x og en y, og da får vi sånne tredimensionale grafer som den Lego-klassen her viser på sannsynlighetsfordelingen. I stedet for bare å få et vanlig todimensionalt x-y-plott, eller p av x og x-plott som vi som regel har, når det er bare en stokastisk variabel x og ingenting annet, så blir det bare vanlig todimensionalt. Og det får plass til på tavla, for den er todimensional. Da har vi bare en p av x her og en x der. Men om vi har p av x og y, altså to variabler,
Da har vi x og y sånn, og oppoverretningen er hvor stor sannsynlighet det er. Og vi startet med et eksempel forrige gang, med leveringstid. Det var et logistikkeksempel på side 146, der vi nå definerer oss to stokastiske variabler, nx og ny, der x'en er... Kanskje vi skal ta og skrive det litt på tavla, så vi får det skikkelig. Kapittel 6. Simultane. Sannsynlighetsfordelingen. Side 145. Og så tar vi et eksempel. En av de ytterst få tingene jeg har lyst til at dere skal skrive opp når dere angriper en oppgave i øvinga eller i kompendiet, det er egentlig bare det som er det viktigste. Nemlig, skriv opp hva de stokastiske variablene betyr. Og her er egentlig kanskje den vanskeligste delen av statistikken. Det er at du har et problem og en oppgave i den virkelige verden. Hvordan skal vi beskrive og løse det her ved hjelp av statistikk? Og da må vi definere oss hensiktsmessige stokastiske variabler. Hvis vi ser at det er den riktige måten å angripe det på, og det er kanskje det vanskelige. I det øyeblikket vi etablerte det, så er det litt tullete sagt bare litt regning, så er vi i mål. Men dette er kanskje noe av det vanskeligste. Det er hvilket firma som vi snakker om. Hvis vi har altså, i en by er det to firma som leverer samme produkt. Det er kun disse to firmene som leverer produktene i denne byen, og det er ingen andre konkurrenter, det er bare to stykker. Og i den sammenhengen så tar vi en stokastisk variabel som kan ha verdien 1 eller 2. Og der ser du at en stokastisk variabel kan være alt mulig rart. Det kan til og med være navnet på et firma, men vi skriver ikke lange navn, vi kaller det bare 1 og 2. Og y er leveringstid. Leveringstid i antall dager. Og det kan være 0 dager, 1 dager eller 2 dager. Nå synes jeg at vi har kommet godt i gang med oppgaven, for nå har vi kanskje gjort det vanskeligste steget, nemlig definert oss noen stokastiske variabler som beskriver problemet. Og så kanskje basert på erfaring og historikk, så har vi en sannsynlighetsfordeling som også er oppgitt. Så la oss se på det. Og det vi ser her, at siden vi har en y-variabel her og en x-variabel her, så betyr det at for eksempel den første 0,1 her nå, den første 0,1 der, det er at både x'en er lik 1 og y'en lik 0 i det tilfellet her, samtidig. Så en simultan sannsynlighetsfordeling, det er en samtidig sannsynlighetsfordeling. Og da kan vi spørre spørsmålet, hva er det som er samtidig? Jo, en spesifikk verdi av x, samtidig med en annen spesifikk verdi av y. Det er det som er samtidig her. Så hvis vi ser for eksempel på, ja, vi skal prøve å utnytte litt bedre tavla, p av det vi kaller 1, 0, det er det samme som p av x lik 1 og y lik 0. Og hvis vi ser på det, når x lik 1 og y lik 0, så er det lik 10%, 0,1. Og det her betyr x lik 1 og y lik 0, så dette kan vi si en og-sannsynlighet. Og-sannsynlighet. Så det her dreier seg om da sannsynlighetsfordelingen til firma nummer 1, og vi ser at det å tolke en sånn sannsynlighetsfordeling,
Det er veldig sterkt sammenhengen mellom selvfølgelig de stokastiske variablene vi har definert. Og bare vi har disse, så det her er veldig enkelt for meg å tolke. Bare vi husker på at P står for probability, altså sannsynlighet. Sannsynligheten for at firma nummer 1 leverer på dagen, samme dag, er 10%. Altså at x lik 1 og y lik 0 samtidig er 10%. Og da ser vi at når jeg har en tendens til å spørre om sånne tolk-svare-oppgaver, så ligger egentlig svaret her i definisjonene av x og y. Jo, sannsynligheten for at firma nummer 1 har en leveringstid på 0 dager, altså leverer på dagen, er 10%. Så har jeg lyst å vise dere en ting til og spørre et nytt spørsmål som er veldig relevant. Hvis vi ser øverst på side 149, så hvis vi alle slår opp øverst på side 149, så har jeg lyst å vise dere en ting der. Hva er sannsynligheten for at kundene velger å kjøpe produktet hos firma 1? Altså det her er det viktige. Velge å kjøpe produktet hos firma 1, uansett hvor lang leveringstid det er. Så la oss skrive opp det her. Hva er sannsynligheten for at kunder velger å kjøpe produktet hos firma 1 uansett leveringstid. Dette er et spørsmål som veldig ofte dukker opp i forbindelse med samtidige sannsynligheter. Og vi skal bare finne sannsynligheten for at firma 1 blir valgt. Altså vi skal finne det her. Vi skal finne sannsynligheten for at x lik 1, altså at firma 1 velges. For det her er jo firma 1. Men her sier det ingenting om leveringstid. Det er ingen y i bildet her. Så hvordan gjør vi det? La oss se på det her. Det vi kan se på å tolke det her som, er at vi ønsker å finne firma 1 uansett hvor lang leveringstid eller kort leveringstid de har. Og da må vi summere over alle mulige leveringstider. Skal jeg skrive opp litt teknisk? Og så skal jeg forklare det etterpå, hva det her betyr. Og da, hvis vi nå går tilbake igjen til sannsynlighetsfordelingen vår, så ser vi når x lik 1, det er den røde, det er firma 1. Og da ser vi at det her, hvis vi bare skal være på firma 1 hele tiden, så er det 0,1 pluss 0,1 pluss, hva er den siste? 0,3, og det blir lik 0,5. Her har jeg lyst til å vise dere en god huskeregel, i hvert fall sånn som I bruker å huske på det. Det at denne y-en her, den summeres ut, altså vi summerer over alle mulige leveringstider som firma 1 har. Og da betyr det at det er ikke noe y inne i bildet på venstre siden her. Det sier ingenting om leveringstid på venstre siden. Altså det sier ingenting om y på venstre siden her.
Og siden de ikke gjør det, så kan det heller ikke si noe om y på høyre sida. Ja, man kan nok si det er noe en y her, så da er det noe y-avhengig da. Nei, det er ikke det. For det at det her betyr sum over y, y. Det betyr at vi skal summe over alle mulige y. Så da er det ikke en funksjon av y lenger, i det øyeblikket vi har summert over alle mulige verdier av y. Så derfor så kan vi se det på en sånn, siden det er bare en x på venstre sida her, så må det også bare være x'a på høyre sida her. Og for å gå, få det til å gå ihop, skal vi si som en huskeregel, så kan vi se på det her, den grønne, som at vi summerer over alle mulige verdier av y, og når vi gjør det, summerer over alle mulige verdier av y, så er det ikke y-avhengig lenger. Og da kan vi gjøre det samme for firma 2. X er lik 2. Det vi da må gjøre er fortsatt å summe over y. På denne måten. Og hva er forskjellen på det som hva skal stå her inni? Hva er forskjellen på denne og den her? Hva er det som skal stå her? Det skal stå 2, ja. Det er helt riktig. Og da kan vi se på det. Vi vet at vi skal ha 2 til enhver tid, fordi vi ser kun på firma 2. Og da har vi kun disse blåe vi skal summere. For det er kun den blåe som har noe med firma nummer 2 å gjøre. Som blir 0,2 pluss 2. Så disse to firmaene her, de deler markedet broderlig mellom seg, 50-50. De er like sterke og like dominerende i markedet, disse her. Det er et 50-50, så de fordeler markedet mellom seg. Jeg hørte ikke spørsmålet. Ja. Ja, det er et veldig godt spørsmål. Det er et veldig godt spørsmål, og spørsmålet er følgende. Hvorfor har de store y'a her, og hvorfor har de små y'a, stor y her, og hvorfor har de liten y her? Det er et veldig godt spørsmål. La meg forklare det. Og for å være veldig tavleøkonomisk, så tror jeg vi vil skvise det inn her. X er lik lille x. Den store x'en er en variabel, altså en stokastisk variabel. Det har vi alltid store x'er for. Men det at store x er lik lille x, det betyr at det lille x er alltid en spesifikk verdi for variabelen. Altså, vi kan skrive x er lik 2, og det betyr at den verdien til den stokastiske variabelen er 2. Så her er vår lille x lik 2, men den stokastiske variabelen det er bare x, alltid. Store x er alltid lik store x. Men verdien som den stokastiske variabelen kan ha, det kan variere. Så alt som har med små bokstaver å gjøre, er som regel en spesifikk verdi. Og alt som har med store bokstaver å gjøre, det har bare noe med en stokastisk variabel å gjøre. Så la oss se litt på det her. Det her er jo sannsynligheten for at den stokastiske variabelen har verdien 2. Og det her er en verdi. Men da det her har en verdi, så setter jeg inn bare verdien her. Jeg kunne ha skrevet det her. Summe over y. P av store y lik 2 og y lik y. Jeg kunne ha skrevet dette her i stedet for dette, men det blir så mye å skrive, og vi skjønner hva det betyr. Selvfølgelig så er lille y'en verdien tilhørende en store stokastiske variabel, en stor y.
Riktig. Dette et firma, det. Veldig bra poeng. Veldig godt spørsmål og veldig bra poeng. Nummer to her. Skal vi se. X-en, ja. Det et firma, det. Det et firma vi kaller nummer to. Det kan jo ha hvilket navn som helst i virkeligheten, da. Det kan være stålprodukter, skal jeg til å si, eller Glamox, eller Brunvoll. Så det et veldig bra poeng. Dette betyr at den første stokastiske variabelen får alltid først P av X og Y, først X og deretter Y. Den første stokastiske variabelen, den har verdien 2. Vi kunne ha skrevet sånn at den stokastiske variabelen X, som sier noe om hvilket firma vi snakker om, en eller to, det har i dette tilfellet den verdien 2, som betyr at vi kun ser på firma 2 og ingenting annet. Det her sier bare det at den stokastiske variabelen Y, som har noe med antall leveringsdager å gjøre, 0, 1 eller 2, det skal ha verdien lille y. Men vi spesifiserer ikke verdien lille y. Vi sier bare at vi skal summere over y, og vi kunne gjort det sånn for å være enda mer spesifikk. Y er lik 0 til 3. 0 til 2. 0, 1 og 2. Så det her kan dere gjerne skrive øverst på side 147. Skriv gjerne det her øverst på side 147, for det her er litt mer forklarende enn ligning 6.1, for eksempel. Eller 6.3. 6.3 er det vel. Ligning 6.3. Så hvis dere går inn der og skriver det her litt mer utførlig, så skjønner vi hva det dreier seg om. Og hvis vi ser hvordan vi gjør det her oppe, legg merke til en ting. Toertallet her, det er fast til enhver tid. Det varieres ikke fra ledd til ledd. Det blå toeren, den er den samme hele tiden. Og grunnen til det er at vi bestemte oss her for kun å se på firma 2 og ingenting annet. Og i det tilfellet så sier vi at det her er den samme hele tiden. Altså vi har en toer her. Og vi har en toer her, og vi har en toer her. Men den andre verdien som er y, den skal vi summere over, og summere over alle mulige verdier. Og hvilke mulige verdier har antall leveringsdager? Jo, 0, 1 eller 2, du kan levere på dagen etterpå, eller over i morgen. Det er bare de tre tilfellene vi har. Og da ser du her at det som står på venstre sida er kun x-avhengig. Men her er språkbruken. Vi har summert ut y. Og det kan vi kanskje gjerne skrive. Det her. Et språkbruk som er ofte vanlig. Summert ut, eller bort om du vil. Bort y. Fordi at vi skal summere over alle mulige y-er. Alle tillate verdier, som er 0, 1 og 2 i dette tilfellet. Og siden vi summerer over y, så ser vi det at det er bare x-en som overlever. Så vi har bare x på venstre sida, og da har vi bare x også på høyre sida her. Kun x-avhengig. Når det bare er én variabel her, her er det to. Og da er det simultane sannsynlighetsfordelingen. Det er jo det som er overskriften på kapittelet. Da ser vi at det her har fått et eget navn når det er bare en variabel, og det kalles marginal sannsynlighetsfordeling. Så det her
kalles marginal sannsynlighetsfordeling. Og det vi da har gjort her, det er å summere bort den andre variabelen, slik at vi står igjen bare med en av dem. Det kalles marginal sannsynlighetsfordeling. Har dere vært borte i ordet marginal i andre sammenhenger, i andre fag? I hvilket fag da? Mikro? Makro? Begge, ja. Men da er det marginal, hva slags begrep er det da i sammenhenger? Marginal konsumrate, ja. Så det har noe med, jeg tror det har noe med en derivert å gjøre. Jeg er litt usikker. Men marginal er et begrep som inngår i flere sammenhenger. For eksempel marginal konsumrate, men det er noe annet enn marginal her. Så i marginal i statistikksammenheng betyr at vi har bare en sannsynlighetsfordeling som har én variabel. I mikro og makro så har marginal i for eksempel sammenheng med marginal konsumrate en annen betydning. Så det vi kan gjøre da, etter å ha gjort det vi nå har gjort for alle kombinasjoner, og det er seks muligheter her da, seks sannsynlighetsfordelinger, så får vi det her. Og da har jeg lyst til å spørre dere spørsmålet utifra det her. Uansett hvilket firma vi velger, hvor stor sannsynlighet er det for at produktet har en leveringstid på en dag? Hva er sannsynligheten for det ifølge tabellen her? Uansett firma, og vi skal kun interessert i leveringstid, uansett om vi bruker det ene eller det andre firmaet, hva er sannsynligheten for at jeg har en dags leveringstid for produktet? 0,2, ja, det stemmer, 20%. For det ser vi her, at vi bare er interessert i at y lik 1 og gir blaffen i om x'en er 1 eller 2. Altså vi gir blaffen i om det firma 1 eller 2 som leverer det, det bryr vi oss ikke om. Vi er bare interessert i å forsikre oss om at leveringstiden er 1 dag. Og da summerer vi det som står nedover her, summerer 0,1 og 0,1, og det blir 0,2. Derfor så kan vi si det sånn at en sånn egentlig 6-cellers sannsynlighetstabell, den kan utvides, slik at det som står her er den tilhørende marginale sannsynlighetsfordelingen. Så her ser vi at p av stor y lik lille y, det betyr det at dersom y'en her er lik 0, så er det 0,3. Og det betyr at det er 30% sannsynlighet for at produktet blir levert samme dag, og vi er blaffende om det er det ene eller andre firmaet som leverer det. Så det vi kan gjøre er da at la oss si at vi har en tabell som ser sånn ut. Da vil det som oftest være sånn at alt som står ovenfor, ja, eller her tok jeg nedenfor da, så la oss, det er jo for så vidt et smak og behag. Det som står nedenfor her er marginal sannsynlighetsfordeling. Det er bare å summere nedover sånn. Og det som står her er også en marginal sannsynlighetsfordeling. Det er bare å summere sånn. Så hvis vi gjør sånn, så er det marginal sannsynlighetsfordeling. Og den her er også marginal. Ja, hvis det er sånn da, så er det kanskje litt økonomisk. Marginal sannsynlighetsfordeling. Og her, hva er i midten her da? Hva slags ord vil dere ha på midten her? Helt riktig, simultan sannsynlighetsfordeling. Så selve tabellen er den simultane. Så hvis dere ikke roter det så mye til som vi har gjort, så kan dere bytte ut ordet tabell heller med simultan sannsynlighetsfordeling. Så som sagt, da, hvis dette er min sannsynlighetstabell, simultane sannsynlighetsfordeling,
så da har vi ofte en marginale på sida og under. Da har vi en marginal av den ene og marginal av den andre. Jeg forstår ikke spørsmålet. Den simultane sannsynligheten er inni her, inni selve tabellen, inni den hvite. Så her, inni den hvite her, der er den simultane. Mens utenfor her er den marginale. Og måten vi gjør det på, egentlig bare summere nedover, så får vi den under, og summere bortover, så får vi den på siden. Da slår vi opp på side 149 i kompendiet, og da egentlig definerer vi noe vi allerede har gjort. Det er litt, ja, jeg vil nesten si latskapsnotasjon. Det vi egentlig burde skrive, det er dette her, at en og-sannsynlighet, altså en samtidig sannsynlighet, det er P av X lik X og Y lik Y. Det er sånn det står der oppe. Men for å slippe å skrive så veldig mye, så ser dere at vi bare skriver P av lille X og lille Y. Sånn som dette. Er dere enige at dette sier akkurat like mye? Vi skjønner det at lille X-en har noe med den store X-en å gjøre. Vi skjønner det at den lille Y-en har noe med den store Y-en å gjøre. Så når vi sier den lille x-en, det er altså verdien til den tilhørende store variabelen x. Men det skjønner vi, for x har med x å gjøre, og y har med y å gjøre. Og vi gidder ikke å skrive dette hver gang, slik at dette er definisjonen. Og da skriver vi bare sånn at p av x, y, det er samme som x lik x og y lik y. Da skriver vi bare lille x, lille y. Så det var et veldig godt og berettiget spørsmål fra tredje benk her, om hvorfor har jeg lille verdier her og store bokstaver der? Dette er svaret. Og det andre svaret vi gir er at vi er litt lat, for det der sier oss tross alt like mye når vi blir litt vant med det. For det her blir veldig mye skriving. Og for å slippe all skrivingen, så blir vi litt late, og så gjør vi litt kompakt, og så skjønner vi likevel hva vi dreier oss om. Så vil jeg bare gjøre en formell definisjon av de marginale sannsynlighetene. Nå går vi helt nederst på side 149 i kompendiet. Her er de marginale sannsynlighetsfordelingene. Og der ser du at jeg har skrevet på en litt kompakt måte. Egentlig her så måtte jeg skrive sum over alle y-ene, x lik x og y lik y. Men som sagt, vi trenger ikke det, så skriver vi det sånn. La oss se på den øverste. Den øverste er en funksjon av x. På venstre siden her så er det bare x lik x på den øverste venstre der, på side 149. Men på høyre siden da, hvis venstre siden bare er en funksjon av x, da må også høyre siden være en funksjon av x. Er høyre siden bare en funksjon av x her? Ja, det er riktig. Og hva er svaret på det? Riktig. Og det å si er at vi har bare summert opp alle y-variabler, og det vi faktisk også ville ha skrevet her eksplisitt, her summerer vi over alle mulige, det er litt viktig, y-variabler. Og i dette tilfellet så er alle mulige leveringstidspunkt 0, 1 og 2, og det kan jo variere fra problem til problem selvfølgelig. Men her, hvis dere vil, så kan dere nederst på side 149 skrive her, sånn som det her, summere over alle mulige y-verdier. Summerer over alle mulige y-verdier.
Det her kan du skrive på ligning side 149 på ligning 69. Summerer over alle mulige y-verdier. Summerer over alle mulige y-verdier. Og her synes jeg selv at jeg har gjort en god formulering, da, for her er det en tilfeldighet at jeg har skrevet en liten y her. Nei. Det er riktig, fordi at når vi snakker om verdier, da er det små bokstaver jeg snakker om. Så det er ingenting som heter store x-verdier. Det er mer hensiktsmessig da å si lille y, fordi de har noe med verdier å gjøre. Eller lille y her da. Og her er altså y lik 0, 1 og 2. Det er de mulige y-verdiene her nå. Levering kan være på dagen, dagen etterpå, eller om to dager. 0, 1 og 2 er de mulige verdiene av den store stokastiske variabelen y. Så har jeg lyst til at vi skal gå direkte på side 151 og se på definisjonen av uavhengighet. Og det jeg har lyst til å gjøre da, det er at dere slår opp på side 151, så skal jeg slå opp på et annet sted for dere, på side 441, tror jeg det da. 441. Så dere kan slå opp på side 151, og så slår I opp. Det er tilsvarende setninger på tilsvarende ligninger i forbindelse med mengder. Og som sagt, vi har tre forskjellige ting. La meg ta en repetisjon på det, for det er bra å ha oversikten. Verdensoversikt. Nå gjør jeg det igjen, altså, den verdensoversikten, men jeg tror at det kan være sunt. Hvilke type, nå tar vi romskipet ut i verdensrommet, altså ser ned på jorda for å få det totale bildet. Hvilke type objekt er det vi har lært om i det kurset her så langt? Det første vi lærte om var? Observasjoner. Observasjoner, og det kalte vi ofte X1, X2, X3. Og så videre. Og det kunne for eksempel være empirisk gjennomsnitt, altså gjennomsnitt av høyden på studentene i auditoriet her. Så det var ene. Det var ene objektet. Hva var det andre type objekt vi hadde sett på? Mengder, ja. Mengder. Og da snakker vi om A og B og kanskje C og så videre. Så det her har noe om mengder å gjøre, og her kom Venn-diagram inn i bildet. Her var det Bayes-lov inn i bildet. Multiplikasjonssetninger, addisjonssetninger, oppsplitting av sannsynlighetsrom, total sannsynlighet, og så videre, og så videre. Hva var det her da? Riktig. Så her har vi stokastiske variabler. Og hvordan betegnelse var det vi hadde på dem? Små eller store bokstaver? A eller B, X eller Y? Store X og Y-a, det er helt riktig. Sett, kanskje. Og hvis vi skal dele inn stokastiske variabler i to igjen da, husker dere den bøtta vi hadde? Enten så hadde vi vatten opp i bøtta, da er det glatt og fint og kontinuerlig. Mens hvis vi har klinkekuler nede i bøtta, så er det tellbart, da kan vi telle hver enkelt klinkekule. Så hva er det vi kan dele stokastiske variabler inn i? Jepp, det er helt rett. Diskret og kontinuerlig. Diskret, hvis dere skal oversette det på, hva skal jeg si, litt hverdagslig språk, litt sånn atypisk matematisk, med ett ord, hva vil dere bytte ut diskret med?
hakket, ja, og dette glatt. I dette kapitlet, i forbindelse med simultane sannsynligheter, i hvilken del av verden er vi da? 1, 2 eller 3? 3, ja. Det er helt riktig. Men det er veldig analoge og like situasjoner mellom de forskjellige verdenene. Slik at når dere nå går på side 151, så skal vi definere uavhengighet. Og da ser jeg på side 151, hvis dere har det foran dere, at X og Y er uavhengige dersom vi kan ta bare den ene sannsynlighet, den marginale sannsynligheten til den ene, og gange med den marginale sannsynligheten til den andre, og få det samme som og sannsynligheten. Altså at det er bare et produkt mellom dem. Hvis og bare hvis verden er sånn, da er de uavhengige. Og da spør jeg spørsmålet, hva er det som er uavhengig da, hvis det er sånn? De stokastiske variablene er uavhengige. X-en og Y-en er uavhengige. Hvis det er sånn som var på 151. Og grunnen til at jeg har oppe den her, er da, ser dere hvor likt dette her er? Hvis vi sammenligner side 151 med denne, jeg tror at kameraet stopper her, så vi skal se om vi greier å skrise det inn. La oss se. Jeg kaller det 2 her i dag. For dette er i den verden. Nei, beklager, vi er 3, da må vi kalle det. Uavhengig. At dersom X lik X og Y lik Y er lik P av X gange med P av Y, sånn som dette. Og hvis vi da ser den tilsvarende i toerverden, så er det det her, samme som P av A og B er lik P av A gange P av B. Ser dere likheten? Det er helt likt at dersom uavhengig. Og da spør jeg her nå, hva er det som er uavhengig her? I dette tilfellet. Riktig her er det A og B, ja, som er uavhengig. Altså mengdene er uavhengig. Og hva er det som er uavhengig her? X og Y, som er de stokastiske variablene. Men det er jo helt likt dette her. Og som jeg har sagt til dere før, det er noe matematikerne er veldig glad og fornøyd, for nå er det her så elegant teori. For det at den ene verden ser sånn ut, og den andre verden i X- og Y-verden ser akkurat like ut. Akkurat analog ut. Og da sier vi matematikere, og for så vidt også fysikere, nå er vi fornøyd, for nå er det en symmetri. It's a beautiful theory, sier folk. Jo, det er helt analogt. Det er at vi bytter ut mengder med X-er og Y-er som er stokastiske variabler. Så en ting til vi må merke oss. Det er ingenting som heter å åge en mengde. Der bruker vi union, eller her snitt, som det heter, dette her nå. Slik at den operasjonen og tegnene som virker på mengdene fra, som vi hadde i kapittel 2, 3 og 4, det er smiley face, eller sad face, eller mer presist unionstegn, eller snitt. Så dette her er snitt. Den karen der er snitt. Og det gir kun mening i, det er den type operasjoner som lever i A- og B-verden. Mens i X- og Y-verden, der har vi bare vanlig og. Eller hvis vi også kan være litt mer slurvete, så bruker vi ofte bare å skrive et komma, sånn som dette. Det bruker vi også, gjør det litt forskjellig notasjon. Men hovedpoenget er at union og snitt, det gir bare mening i mengderommet, mengdeverden. Og en ting som er veldig galt, det er dette her. Du skal ikke skrive galt på tavla, men man må skrive det bare her. P av A pluss B
Visst A og B mengder, dette kjempegalt. Fordi at plussoperasjonen eksisterer ikke i A og B-verden. Ingenting, det eksisterer ikke der. Pluss og minus. Det bare union eller snitt som eksisterer der. Men det lov å gange. Og det heller ikke noe som heter A gange B. Det heller ingenting som heter. Dette galt. Men allikevel så det lov å ta gange sannsynlighet av lov å gange. Slik at det lov å ta P av en mengde multiplisert med P av en annen mengde. Det lov. For da tar vi å gange sannsynligheten, og det bare vanlige tall. Og vanlige tall lov å gange. Hvis dette 0,2 og dette 0,5, så det lov å gange. For det bare vanlige, reelle tall, og dem lov å gange og dele og herje med. Mens mengder inni her nå, før du har tatt PSG til seg, der det bare snitt og union som bor, som lever sine liv. Det var litt mye teori. Jeg tror vi tar et eksempel fra den virkelige verden i timen etterpå.